Markus, vi ender opp med 1-1 og ett poeng I Sarpsborg. Hvor fornøyd vi med det? Ja, altså vi jo ok fornøyd. Altså Sarpsborg et godt lag, og spesielt på hjemmebane. Når hvis du ser på den første gangen vi leverer, så vel kanskje ett poeng ok til slutt. Irriterer meg litt. Altså det mye som ikke klaffer I den I første gangen, men det som irriterer meg aller mest jo det 20 sekunder igjen til pause, og vi bestemmer oss, og har jo vært veldig tydelige på det, at vi ønsker dem så kaste hjem I stedet, så hvis ikke jeg tar feil, får de kaste inn I banen, og backen får ta med seg inn I en 50-60 meter før det ender opp til å bli et mål, og det tungt å ta med seg inn til pause, og spesielt når ting ikke hadde gått den veien vi ønsket. Og så synes jeg at guttene fortjener veldig, veldig mye skryt på måten vi løfter oss fra start I andre gangen. Jeg synes andre gangen veldig, veldig bra, og til syvende og sist så synes jeg vi skaper faktisk nok til å ta med oss alle tre poengene, men med den første gangen og det utgangspunktet vi hadde da, så må vi si oss ok fornøyd med et poeng. Har vi vinteren I bakhodet, så kunne man jo se at hvis man kom inn I en dårlig steam, så klarte vi aldri å komme oss ut av det. Nå det dårlig steam I første gang, men vi kommer oss ut av det. Hvor godt det å kjenne litt på det? Jo, det veldig positivt, og det sa vi til hverandre etter kamp her også, at det viktig at vi tar med oss det. For det jo første gangen vi faktisk klarer å snu det under Kjetil dem, når vi har vært så dårlige som vi var i første gangen. Og det som du sier, vi har hatt en litt trøblet oppkjøring på oss, og da at vi klarer å nullstille og gå ut I 100 og faktisk ta full kommando på kampen, det fortjener guttene skryt av. Hvor kjedelig det at ikke vi tar med de tre poengene og skaper nok store sjanser? Vi skaper ned farligheter, men kanskje ikke nok store der? Nei, altså, det jo som jeg sa, altså, det jo to helt forskjellige omganger. Første gangen er Sarpsborg klart best, og I andre så vi klart best. Men selvfølgelig I og med at vi har det initiativet I stort sett hele andre gangen, og vi kjører I hvert fall på for å prøve å vinne kampen, og vi nære. Men det som du sier, det ikke de aller farligste sjansene vi har, men vi har fortsatt et par, jeg husker den igjen til Adrian, en legging ganske bra, og Noah får ikke sotten godt nok med venstre, men vi har en del sånne farligheter. Det er jo litt sånn I Rosmo, men ønsker å ta tre poeng, men når det ble som det ble, så må vi vel si oss ikke fornøyd med et. Og så da, søndag. Molde, Lerkendal, 20-0 eller Flomlys, hva føler du seg å kjenne på da? Nei, jeg gleder meg voldsomt til kamp og nesten lyst til å gå ut på allerede nå. Jeg håper at vi må ta med oss, vi ubeseiret, og med den oppkjøringen vi har hatt og der vi står nå, har vi tatt milesteg, og det veldig positivt. Og vi ønsker og håper at så mange som overhodet mulig klarer å komme på Lerkendal og bli våre stolte mann, for det betyr mye. Og vi vet jo hvor mye kampen mot Molde betyr, så vi I Rosenborg, vi gleder oss veldig.